på et eller annet vis så klarer man å lære seg å leve med denne terrorfaren og denne terrorfrykten. Jeg tror vi kommer til å se fortsatt terror i Europa. Det man faktisk har klart å få til de siste årene, med utgangspunkt i terroraksjonene i Frankrike og Belgia, det er jo et bedre samarbeid mellom etterretningstjenester, sikkerhetstjenester, overvåkningstjenester i de ulike landene. Derfor er det ikke så lett å organisere, planlegge disse store terrorangrepene med veldig mange mennesker involvert. Jeg tror at vi kommer til at det nivået vi er på i dag, er på en måte den nye normalen, dessverre. At vi kommer til å se et betydelig antall anslag. Jeg tror ikke vi kommer til å få en voldsom stor ny bølge, med mindre vi får en ny mobilisering rundt en ny fremmedkrigerdestinasjon og et konfliktområde som kan være like sånn mobiliserende som IS i Syria var. Ja, jeg er helt enig i det som blir sagt her. Jeg tror derfor er det såpass viktig å på en måte bekjempe på to fronter, da. Altså der det internasjonale engasjementet er viktig for å unngå nettopp at man får nye land som på en måte kan på en måte tiltrekke seg fremmedkrigere og så videre. Men også denne hjemlige kampen som er basert på to ting. Altså, du er nødt til å ha en del sikkerhetstiltak som Frankrike har vært god på. En del har også vært, man kan si at det er noen problemer, men også vært ganske vellykket. Men at det kombinert med alle disse, den innsatsen på en måte å forebygge, jeg tror det er på en måte det man kan gjøre. Og så er det jo en viktig siste ting, og det er Europa. Altså, selv om dette er et nasjonalt anliggende først og fremst, så er det utrolig mye man kan gjøre ved å styrke EUs rolle på dette feltet for å på en måte skape bedre samarbeid. Og det er mye gjort allerede, men kan gjøres enda mer.